skal videre, denne gangen til en trupp på tre. Et lyksalig trekløver som fant hverandre på musikklinja på Nes, langt oppe I dalen. Det var et sjakktrekk av Buskerud fylkeskommune å legge musikklinja opp dit. Først og fremst fordi folk måtte flytte hjemmefra når de var 16. Det alltid lurt. Jeg vet ikke, nå skal ikke jeg gå I detalj om når og hvor de traff hverandre, men det at de traff hverandre, det jo helt sikkert, fordi nå står de her igjen. Navnene, de lyder Torleif, Målfrid og Espen. De kaller seg for, hva de kaller seg for nå? Syvende Bergdatter heter de denne gangen. De lyder mange navn. Dere kjenner kanskje igjen et par av de som gamle UKM-resere. Nå, Sture, hvordan de klare bak her, eller? Da synes jeg vi klapper dem inn, for det litt kult og amerikansk, liksom som Oprah. Oprah. Kom igjen! Her Syvende Bergdatter! Skal jeg ta en nybakka låt som heter Sommeryoga for sjela. Det litt tidlig, men det godt. Yes, Hermansen klar? Slapp tå, du har jobbet hele året. Slapp tå, det på tid å slå ut håret. Ah, jobblukte må luftas ut nå. Ro ned, kan du høre sommersusen? Ro ned, ta en slurk til voksenbrusen. Kjør ned, det bare å ta det kul I kjør.